Hjertelig velkommen alle sammen til Trond spiller Days Standalone. Finally, endelig har det kommet. Dette har vært dette er ventet lenge på. Så nå er endelig i dag her det slipper. Så det første jeg skal gjøre er å ordne med karakteren min. Jeg skal være male. Jeg skal i hvert fall være male. Jeg vil vet ikke helt hvilke muligheter jeg vil ha. Hvit t-skjorte, sånn at jeg kan se om jeg blør og sånn. Så litt sånn olabukse. Sånn sko skal han ha. Så jeg må ha noen gode løpesko, for jeg tipper at det kommer til å bli gjort mye av. Sånn. Der. Her tror jeg, det er det jeg foreløpig, altså. Det må sies at dette her er en early access. Alfa utgave. Så her er det feil, det er bugs, det er ting med dette spillet som fortsatt er under utvikling, og derfor slipper de da dette på Steam Early Access. For å rett og slett tillate at folk kan komme med tilbakemeldinger, og dette funker rett, og dette funker litt, og dette funker ikke, og litt sånn. Så derfor så kan det oppstå både glitcher og bugs og alt mulig annet, men det godtar vi. Det står også at rett og slett ikke, det er ikke anbefalt å kjøpe dette her hvis du vil ha en ren spillopplevelse. Bare sånn at det er sagt. Her ser vi allerede en liten issue. Her er det jo, det skulle sikkert vært en karakter, for det kom opp en sånn move character greier der. Men vi skal hoppe rett i det. Jeg kan trykke play, og jeg kan trykke change server. Jeg tipper at det er ganske mange av disse serverene nå er stappende fulle. Så skal jeg bare finne meg en server, og så skal vi gå tilbake. Vi kommer tilbake igjen til videoen da. Be right back, people. Ja, da er jeg inne. Tja, hva skal jeg si om førsteinntrykket? Det ser jo pent ut. Natta, selvfølgelig. Jeg prøver å ta en liten screenshot av dette her. Jeg har klart å låse der. Nei. Jeg lurer på om mange av disse tastene her er ganske like de som var i Arma. Vi kan velge mellom første og tredje person. I om med trekkefølge av det jeg viste akkurat nå. Vi kan zoome blikket, også ganske likt modden. Jeg vil tro at ganske mye er likt, altså det som funket i modden, det vil funke her. Og alt nytt er bare en bonus, tror jeg. Startet midt i ødemarken. Jeg tipper at det var det ikke. Hvordan får jeg opp baggen min der? Det var ikke den. Det er kanskje fordi jeg ikke har noe bag. Så får jeg ikke opp noe. Så jeg kan legge meg ned. Sitte på kne. Snike. Kan snike meg i denne busken her. Kan jeg freelooke? Og nå ser jeg at den karakteren som jeg lager, den ble det ikke. Men det er samme. Det er sikkert noe som blir fikset ganske snart. Ellers så har jeg gjort noe gærlig. Det er selvfølgelig også en mulighet. Jeg bare løper litt bortover her, ja. Og da kom det ikke opp i modden, så kom det opp at du startet der og der på kartet. Nå tror jeg ikke at jeg har noe kart, så jeg har ingenting. Så jeg blir bare å løpe rundt her på måfå. For å se om vi om vi finner noe spennende. Jeg ser også i likhet med modden, jeg starter på stranda. Og kan jeg slå? Kan jeg slå? Jeg vil slå. Så vil jeg prøve å finne ut av nå legger jeg meg ned på stranda.
ta pushups i vannet. Var det et eller annet som bevegde seg der, tror du? Blir litt sånn, kjenner jeg, blir litt sånn smånervøs av dette greiene her. Prøv å trykke litt på knapper mens jeg løper her for å se om... Ok, det var playlisten som kom opp der. Forløpig så det er egentlig ganske likt, bortsett fra at det er en litt annen karakter som løper her enn det, de militære variantene som jeg er vant til å se i Days-modden. Så lurer jeg litt på om de har lagt inn sånn at det er vanskelig for zombiene å se dem natta også. Prøv å svømme. Oi, det er klart og fint vann i hvert fall. Kan jeg sprintsvømme? Ja, det kan jeg. Litt sånn svømmeundervisning her. Nå blir jeg våt, jeg vet ikke om det har noe betydning. Kan jeg dykke? Nei, kan ikke dykke. I feel worn out. Ok. Så får tydeligvis stadige oppdateringer på hvordan personen føler seg. Oi. Liten grafikk-glitch der. Vi ser om vi klarer å finne oss noe loot, da. Problemet her blir jo å finne igjen andre spillere, for hvis ikke jeg har kart og ikke noe som forteller meg hvor jeg starter, så blir jo da det blir jo da ekstra vanskelig å finne andre spillere på kartet. Er det en pappkartongen som står på her, eller er det bare en del av... Nei. Nå kan jeg oppleve at det blir litt serverlag og litt sånn, selvfølgelig. Når jeg startet så hadde jeg en rød lenke på siden av skjermen. Men det er som sagt, det er early access. Jeg må regne med at det her er noe som ikke stemmer helt. Ok, jeg løper i... Er det gjørme? Eller er det bare vått? Jeg må liksom se litt rundt meg. Jeg har en følelse av at det liksom... Det er noen som ser på meg. Jeg er sikker på at det er noen som ser på meg. Men jeg skal løpe litt rundt, skal jeg komme tilbake igjen. Jeg klipper inn igjen når det skjer noe spennende, men jeg er foreløpig, så jeg liker det jeg ser. Jeg liker det jeg ser. Dette kan bli gøy. Så jeg kommer straks tilbake, når vi kommer bort i noe som er litt mer interessant. Ok, da er vi tilbake igjen. Vi har kommet oss til en by. Jeg har prøvd liksom å finne ut litt av hvordan jeg styrer og ordner her, men eneste jeg for så langt har finnet ut er hvordan jeg skrur på lommelykta og hvordan jeg sniker. Og så hørte jeg en zombie. Foreløpig ikke tørst, og jeg er sulten hele tiden, og det er ikke måte på. Men nå finner jeg meg en ganske relativt svær by med masse blokker. Så her inni her tenker jeg at her skal det gå an. Jeg finner ut også hva man fikk opp i inventory. Det var tab-knappen. Da får du se hva du har på deg. Jeg finner meg en sekk som jeg har litt ting og tang i. Lommelykta mi, black jeans. Jeg finner flere black jeans. Jeg har tatt på meg en ny skjorte. Jeg har fått på meg en lue som er badly damaged. Og som du ser nederst til venstre, så står det «My stomach grumbled violently», og «I'm thirsty». Så jeg er veldig sulten. Der oppe går det en zombie, ja. Se der. Jeg skal hoppe inn i første person her, og så skal jeg...
liste meg inn. Jeg vet aldri hvor disse zombiene er. I want to eat something. Ja, det skjønner jeg. Da må jeg nesten vente til jeg finner noe mat. Jeg ser ikke noen andre lommelykter i byen. Så enten så har de blitt spist. Eller så... er de her et eller annet sted. Så vi skal våge oss inn her. Inn i første kåken. Bare håpe at det ikke er noe zombier her, for jeg er foreløpig litt usikker på hvordan jeg slåss. Her har vi litt, altså det ser jo, alt ser jo så ødelagt ut og sånn. Det er kjempebra gjennomført, egentlig, synes jeg. Det er skummelt som bare rakkeren. Hvis man skal spille dette, så gå på do først. Hvis du møter på en zombie, så kan det hende at du slipper den turen på do. En del jobb etterpå med opprydding og litt sånn. Så det er litt sånn alt etter hva som du velger å gjøre her så var det. Jeg kjenner at jeg er litt sånn annet. Oi, den ble veldig liten den søla. I need a drink. Ja, det tror jeg. Vi trenger noe å drikke på. Jeg har jo det. Jeg er litt sånn. Jeg må gå bare og vente på at nå tisser jeg snart på meg. For nå kommer det en zombie, liksom. Men uansett. Synes jeg hørte noe. Uansett så tror jeg vi skal si at dette var da første blikk. Første inntrykk. Aller første inntrykk i hvert fall. Av dette spillet er det vanskelig å prate og sånn samtidig dette egentlig. Jeg hørte en sinna zombie. Der ligger det nå. Hva er det? Orange raincoat. Den tar vi. Renfrakt, det er sikkert kjekt å ha. Men liksom... Jeg vet jo ikke foreløpig om disse zombiene, om de spawner inni hus. Er det bare utenfor hus? Kan de... ja. Nei, men uansett. Jeg vet liksom ikke helt hvor det finnes loot enda heller. Men uansett, jeg tror at jeg får si takk for meg for denne gangen. Tusen takk for at du så på. Og så får vi se om vi tør å lage noe serie ut av dette. Eller om jeg rett og slett bare krøller meg sammen i fosterstilling og gråter meg gjennom natten og håper på bedre lykke i morgen. Men i hvert fall så sier jeg herfra i mørket, inn i kroken, redd som en liten hare. Tusen hjertelig takk for meg, og ha det bra!